Hei alle sammen, dette Gamer for Fun, og velkommen til part 5 og siste episode av min Kaptein Sabeltan til PC på norsk Let's Play. Kaptein Sabeltan blir nok glad når jeg finner gultan. I forrige episode så var vi innom Fantomas, og fant ut at skatten til grusomme Gabriel i Kjustavika. Så da har vi kommet oss videre der hvor vi stoppet i forrige episode. Så dette da etter vi har passert Sunniva. Så det første vi skal gjøre nå å komme oss unna den krabben her. Få den til å krabbe litt unna, slik at vi kan ha nok tid på oss til å grave opp skatten her borte. Dessverre kan vi ikke skremme bort disse krabbene, hverken med sverd eller med beina våre. Derfor må vi bare bruke litt tid på å lure dem vekk først fra skatten, før vi kan ta og grave i sanda. Da har vi tatt de to sandhaugene her. Ute i vannet der så ser vi enda et sunket skip. Og her borte det også en haug med sand som vi kan ta og grave i. Her har vi enda en mynt. Så ser vi en litt større krabbe tar og sperrer på veien her, så da vil vi bare lure den litt nærmere mot oss. Den klarte vi å komme oss forbi den. Og her har vi også da et mye bedre sverd enn det som vi hadde. Vi ser at på karakteren til Pinky så har det fortsatt tre sverde. Men tydeligvis da så har vi fått et bedre sverd som gjør da at vi kan slå fiendene mye raskere. Takk for ditt bidrag til Kaptein Sabeltans personlige formue. Og hopp! Her faller en stein ned, så vi må vente slik at ikke den faller på oss. Når den er der nå, så kan vi ta hopp over. Her kommer vi til enda en liten strand da. Her borte ser det ut som vi har både Sunniva og Sulten. Jeg må finne grusomme Gabriels drakt. Sulten og jeg har vært på Fantomas og hentet kappa til grusomme Gabriel. Nå må du finne de tre siste delene til drakta hans. De er nok her ved stranden eller oppe i fjellet et sted. Så oppdraget vårt på den banen her da å finne resten av delene til grusomme Gabriel sitt kostyme. Så den ene av de delene skal da være blant annet maska. Noe som litt rart med tanke på at vi allerede har funnet maska fra Fantomas i forrige episode. Men tydelig så det en annen maske enn den vi skal finne her da. Her hører vi krabben kommer nærmere. Disse krabbene kan jeg ikke gjøre noe med, så jeg må bare løpe unna dem. Ja, det hørte vi da Pinky sa at han ikke kan angripe dem av en eller annen grunn, selv med det nye sverdet. Hva kan vi ha gravet ned her? Enda en mynt der, altså. Da kan vi gå videre her borte. Nå blir kapteinen stolt av meg! Her borte på siden hadde vi da en mynt, før vi da kan klatre opp på veggen her. Så enda en vegg vi kan klatre opp. Faller en del steiner til, så vi må passe på at vi ikke blir truffet av dem. Nå jeg klar til å møte hva som helst. Bare ikke flere poteter. Dette er jo andre innspillingen jeg gjør av den banen her. For første gang jeg prøvde å ta opp den episoden her, så ble jeg faktisk låst inn i en glitch, som gjør at jeg ikke kunne komme meg videre.
Så hvis du har lyst til å se den episoden hvor jeg glitcher gjennom omgivelsene, så det bare å legge igjen en kommentar I kommentarfeltet under, og en tommel opp. Så kanskje den episoden kommer litt senere. Jeg går bort og tar myntene som her på siden. Jeg må nok lokke alle de krabbene vekk, så jeg kan få gjort noe der borte. Så her har vi da en liten øy med en krabbe foran. Så må jeg ta og lure den krabben litt unna, slik vi kan løpe over til andre siden her. Og grave opp den sandhaugen her også. Se om vi rekker det akkurat. Det gjorde vi dessverre ikke, så der ble vi faktisk skadet litt. Så da forhåpentligvis så finner vi en liv her borte. Her har vi et eple som vi kan ta, men vi tar ikke det helt ennå. Da siden den krabben der litt lengre unna, så tar vi og graver opp her. Og der var det enda en mynt. Vi må bare få den krabben her litt unna. Og der fikk vi også enda en mynt til. Det egentlig ikke noe vits å ha så mange mynter, for det vel ikke noe mer vi kan kjøpe I det spillet her, men for sjelefreden så tar jeg og prøver å få så mange som mulig av myntene. Og selvfølgelig, Kapten Sabeltann blir også mer happy da, hvis vi finner masse gull til han. Da prøver vi å få den krabben her så langt unna den store haugen med sand som mulig. Da kan vi gå opp og grave litt I denne. Lurer på hva som under den store haugen her med sand. Der vi grusomme Gabriel sin hatt. En del til kostymet til. Vi tar og graver litt her. Så vi klarer det før krabben kommer. Disse krabbene kan jeg ikke gjøre noe med. Det ble trukket igjen, så må vi ta det eplet. Overblitt står den krabben litt lengre unna, den kommer imot oss der. Så den må vi prøve å lure vekk. Denne episoden her kommer også til å inneholde et par minutter med klipp fra filmen. Så vi får se da hvordan det blir når jeg klipper sammen denne episoden. Om jeg da må blurre ut en del av videoen, eller om det går uten at YouTube blokkerer den, sånn som det skjedde med den forrige episoden. Siden dette den siste delen av spillet, så kommer jo klippene til å være fra slutten av filmen også. Da hører vi krabben komme nærmere bak oss. Disse krabbene kan jeg ikke gjøre noe med, så jeg må bare løpe unna dem. Ennå så fikk vi gravd opp den mynten før den kom for nærme. Sangen som spiller I bakgrunnen her på denne banen høres ut som sjørøverne kommer. Hva kan jeg grave ned her? Så har vi tatt alle myntene på denne øya her. Det bra, så da kan vi gå over til andre siden igjen. Og komme oss videre inn på banen. Her kommer det en kampestein rullende, så den må vi passe oss for. Så her borte ser vi da en del skjeletter. Bare for jeg sikker på at vi ikke har glemt noe, så da vi hopper tilbake her. Her ser vi da at det en liten steinstige vi kan gå oppover her. Så da tar vi og går litt tilbake her for å plukke opp det som her også. Nå blir kapteinen stolt av meg! Da vi enda en full skattekiste. Trenger vi bare kanskje en mynt til, så får vi alle skattekistene fulle.
Da hopper vi over her også, til den lille plattformen. Så vi kommer over til den siste, og her har vi enda et eple. Og fire skjeletter, så da tar vi den første her først. Prøver å lokke skjelettene litt fram, slik at de ikke angriper oss alle samtidig. Her var det mange skjeletter. Det ser ut som de vokte masker til grusomme Gabriel. Ingen stopper verdens yngste sjørøver! Da det siste skjelett igjen. Ingen stopper verdens yngste sjørøver! Når vi da har tatt det, så ser vi da at masken til grusomme Gabriel, noe som vi egentlig fant på Fantomas, også kommer ned. Så her saver vi det. Nå jeg klar til å møte hva som helst. Bare ikke flere poteter. Så kan vi gå og ta masken. Da får vi en cutscene fra filmen. Så det var det lille mytteriet som alle så komme. Så da vi ferdig med strandballen, så ser vi at det har begynt å regne litt. Og her har vi også det som en av dere nevnte i kommentarene på en av de forrige videoene, at håndlangerne til Glade Gorm kommer mot oss. Små kryp som deg, spis jeg til frokost! Da må vi prøve bare å slå de... Oi, sant? Her var det vi som ble slått ut. Da må vi prøve det igjen. Så dette er da håndlangerne til Glade Gorm. Det er på en måte den siste bossen vi har i spillet, noe som egentlig er litt synd, at det ikke er en finalekamp enten som Sabeltann eller mot Glade Gorm da. Så i motsetning til forrige gang vi prøvde oss på disse, så prøver vi å få dem separat, slik at det er mye lettere å angripe dem en av gangen. Men begge to kommer mot meg, da får vi bare se om vi kan slå dem. Der slo den første. Og de ga da fra seg nøkkelen, slik at vi kan låse opp buret som Kaptein Sabeltann sitter fast i. Så da får vi den avsluttende cutscene fra filmen. Pinky! Ikke bare er du en ekte pirat! Men du har vist at du er en av mine aller beste menn. Ta imot dette sjørøverbeviset, undertegnet av selveste Kaptein Sabeltann, kongen på havet. Så her ser vi da at vi har fått et diplom. Det ser da slikt ut. Vi kommer tilbake til hovedskjermen, og vi har da 100% fullført av dette spillet. Så det var da siste episode i min Kaptein Sabeltann Let's Play til PC på norsk. Tusen takk for alle dere som har vært nye abonnenter og likt, kommentert og støttet meg i denne Let's Playen. Jeg var litt usikker før jeg lagde første episode om denne kom til å ta av, men responsen fra dere har vært helt fantastisk. Og spill nummer 2 i denne serien, Kaptein Sabeltann og grusomme Gabriel Skatt, kommer når den nye Kaptein Sabeltann animasjonsfilmen kommer på kino i september. Så jeg ser frem til både å spille det og høre tilbakemeldingene fra dere. Så det var da Kaptein Sabeltann spillet basert på tegnefilmen fra 2003. Dette spillet ble da laget av Artplant, så de har jo stått for både min barndom og ganske mange av deres barndom også. Så jeg har da vært Gamer for Fun. Hvis dere likte denne serien og vil være med på neste serie, som da begynner i september når den nye kinoanimasjonsfilmen kommer, så ta og klikk på abonner-knappen, så får dere varsel når den kommer ut. Jeg er også på sosiale medier som Twitch, Facebook og Twitter, så der kan dere også gjerne følge med, slik at dere får varsler om bakommateriale og oppdateringer på nye serier. Så til neste video. Tusen takk for meg!